Hva det man må tenke på når det gjelder rust på bilen sin? Det man må tenke på å få gjort noe med det før det for sent. Hvordan kan man vedlikeholde, eller det noe man kan gjøre selv? Det som viktig å vaske bilen godt, også under. Ikke bare vaske og polere lakken, men også ta...